I 1814 ble den norske grunnloven skrevet av riksforsamlingen på Eidsvoll. Den er Norges viktigste politiske dokument. Til glede, men også noen ganger til irritasjon. Og denne gangen er det stortingsrepresentant Børge Vegheim som er irritert over grunnloven, på grunn av at han en gang gjorde noe dumt. Drita trøkken, altså! Jeg må snakke litt lavt, for mamma vet ikke om dette her, men da jeg var 16 år, så trimmet jeg mopeden min, satt på en effektporte, så mopeden gikk ikke 45 km i timen, men i 60 km i timen. Men det var vist ikke lov. Endringer som øker den maksimale hastighet må ikke foretas. Jeg måtte betale boten med egne penger jeg hadde slitt for og tjent på konfirmasjon. Hva er det du snakker om, Børge? Jeg sier at jeg er fortsatt sliten etter konfirmasjon. Børges første idé var å fremme et representantforslag om å endre veitrafikkloven, og dermed tillate trimming av moped. Da blir det jeg gjorde som 16-åring lovlig. Jeg får tilbake de 2000 kroner jeg betalte i bot, og kan trimme mopeden min på nytt. Men du er klar over at lover ikke kan ha tilbakevirkende kraft? Ja! Men kan ikke du forklare, da, siden du tydeligvis vet alt mulig? Altså, lover kan ikke gjelde bakover i tid, så selv om vi vedtar denne loven, så vil vi ikke kunne stryke den saken fra rullebladet ditt. Hvor er det står, da? Det står i grunnloven. Den der gamle fra 1881? 1814. Kunne jeg fått lånt den der grunnlovsboka, da? Jeg skjønner jeg har lest den fullstendig ut, den er helt utslitt. Du har den ikke som lydbok? Grunnloven er Norges konstitusjon og den høyeste rettskilden. I grunnloven står det bestemmelse blant annet om Norges statsform, maktfordeling og rettsprinsipper, og andre bestemmelser som kommer i strid med den må vike. Det viste seg at det satt en gjeng bønder, kjøpmenn og skjulliker på Eidsvoll i 1814 og bestemte en masse som vi må forholde oss til i dag. Grunnloven, den skal jeg sette meg skikkelig inn i på den beste måten som finnes. Den norske flags form og farve bestemmes ved lov. Det er sant. Visste du dette her? Nei, ikke alt. Kakker du inn til kakao og knekkebørte med? Nei, men har ikke du allerede pusset tennene dine? Men det er inne, har vi senga. Og maten har ikke tilbakevirkende kraft på tannpussen. Husk på å ta smør på den frøsida du har rotet litt med det siste. Etter å ha satt seg inn i grunnloven, har Børge nå tenkt å forandre den til at lover skal ha tilbakevirkende kraft. Hallo, hva gjør du her? Se på grunnloven. Se på grunnloven? Ja. Det er et spennende dokument. Det faktisk er de eldste grunnlovene i verden som fremdeles er i bruk. Det dokumentet må vi være veldig forsiktig. Selvfølgelig, for hvis noen river ut en side, så forsvinner jo loven. Nei, han gjør nok ikke det. Grunnloven har vært endret mange ganger siden 1814. Noe blir lagt til, og noe blir trekt fra. Rent hypotetisk, hvis man river ut en side av grunnloven, så gjelder loven fremdeles. Ja, selve loven vil gjelde. Ja, jeg skjønner da, jeg har tenkt litt feil. Men du, jeg kunne ikke lånt en teiproller da. Derfor foreslår altså jeg at vi forandrer paragrafen i grunnloven til lover skal ha tilbakevirkende kraft. Så hvordan endrer man egentlig grunnloven? Jo, først må man komme med et forslag, så må det behandles i neste stortingsperiode, altså etter neste valg. Grunnen til det er at velgerne skal ha mulighet til å påvirke utfallet av lovbehandlingen ved å stemme på representanter som er for eller imot. Og Børge forbereder nå en ny valgkamp. Jeg ønsker å bestille noen buttons. For at grunnlovsendringene skal vedtas, må det være 2/3 flertall. Og 2/3 av representantene må være til stede når vedtaket fattes. Dette kom egentlig veldig beleilig. Da får jeg nå forandre navnet på partiet. Vi heter nå Partiet for oss som trimmer mopeden for 30 år siden, har lyst til å komme unna med det. Hør at det er vinnersak. Dette skal jeg drive valgkamp på. Dette kan bli 4 nye år.